interesser. Nei, hva man kan gjøre her inne? Hva man kan gjøre her inne? Man kan sitte stille og prøve å ikke bli slått. Men sånn ellers? Ja, bæsje? Bæsje, ja. Jeg kan bare løtte på dolokk og bæsje. Ja, vil du vise? Skal jeg? Ja. Ole, sånn som du gjorde i stedet. Ja. Bare vis. Innbygd kran på rødskålet. Så, det er kjekt når man løfter... Trommestolen, dette er multitasking. Du kan bare løfte blokk og drikke så mye du vil. Skal bare... Du kan snu deg. Sånn, ja. Og så er det bare å spille trommer. Ja, ja, ja.